Ja, nå skal jeg snakke litt om astma og kols. Det er jo røntgen thorax som er viktig i diagnostikken av astma og kols, og kanskje ikke mest for å påvise selve sykdommen astma og kols, men mer på en måte i forløpet av disse sykdommene så vil det tas en del røntgenbilder av pasienten. Astma, det er jo en sykdom som dere vet, som kommer i anfall, hvor pasienten får pusteproblemer, og det er ofte at man kanskje vil ha et røntgenbilde av lungene i den forbindelse. Og det samme gjelder ved kols, spesielt ved forverringer av kols. Kols er jo en sykdom som også det er en kronisk sykdom, men som har forverringer. Og de forverringene kan ofte utløses av for eksempel infeksjon. Og da tar man en røntgenthorax for å se på om det finnes en infeksjon eller ikke. Altså en lungebetennelse for eksempel. Så det vil jo da, bildet vil jo da se ut som en lungebetennelse hovedsakelig, og som jeg sa, ikke være diagnostisk for hverken astma eller kols. Imidlertid så er det jo sånn med kols at hvis sykdommen har kommet et stykke på vei, så er det likevel ting vi kan se på røntgenthorax som jeg skal vise dere nå. Her ser vi en pasient som har kols og emfysem. Og emfysem, det er rett og slett en tilstand hvor alveolene i lungene hos pasienten, at veggene i alveolene blir ødelagt, og at det blir mye mer luft og mindre vev da, i lungen, og det kan vi se på disse bildene. Det dere skal se etter hvis dere får en pasient med kols og kjenner igjen emfysem, det er noen få ting. På dette bildet så ser dere at her nede, hvor dere har diafragma, vanligvis så vil det buke opp, ikke sant? Diafragma vil være som en sånn kuppel her oppe, mens hos denne pasienten så er det liksom flatt her nede. Og det samme på denne siden, at du ser at det er avflatet diafragma. Det er et typisk funn ved emfysem. I tillegg så ser dere at hvor er det blitt av hjertekonturen, skulle jo buket liksom ut her. Og det er også når det blir mye luft da, og store sånne luftlommer inni lungene, at hjertekonturen måtte bli veldig smal, da, som dere ser på dette bildet her. Ja, det er på frontbildet noe av det dere kan se. I tillegg så kan dere også se at her nede, i bunnen av lungene, på begge sidene egentlig, at det er litt sånn svartere. Altså jo mørkere det er på bildene, jo mer luftholdig er det. Mens lenger opp, ikke sant, over lungetoppen her, så ser dere at det er mye lysere farge da, i motsetning til her nede hvor det er svartere. Så det er også et tegn på emfysem da, med økt luftholdighet. Veldig slående når vi kommer på sidebildet, som man jo prøver å få tatt så mye man kan. Sidebildet ser dere også at diafragmakuplene er helt avflatete. Også en annen viktig ting på denne sidebildet, det er at dere ser den lommen her foran hjertet, altså bak sternum, så ser dere at det er en økt avstand. Vanligvis så skal det ikke være så mye luft bak sternum. Og en annen ting, hvis dere ser på hele formen på thorax her, den er litt sånn tønneform, den er rund både her bak og her fremme. Ser dere at det er mer sånn kuleform enn vanligvis skal thorax være mer sånn trekantet i formen da. Så det er funn som man ser ved emfysem. CT-bildene er jo det som brukes, altså CT-undersøkelse er jo det som brukes mer i diagnostikk da, av kols og emfysem. Og her har jeg bare tatt med et par bilder for å vise hvordan det ser ut på CT. Her ser dere eksempler på store sånne luftlommer, hvor alveoleveggene er ødelagt av kronisk betennelse, og så blir det sånne store luftlommer, hvor egentlig lungen ikke kan gjøre jobben sin skikkelig, for det kan ikke utveksle CO2 mot O2. Det er ikke noen alveolevegger her. Dere ser det samme her nede. Kjempestore områder av lungen som ikke er funksjonelle, da, som er et uttrykk for emfysem. Så det var kort om forandringer på thorax og CT ved kols.